Og da vi ferdig med testen av nervesystemet, vi får se hvordan det gikk. Jeg ikke helt sikker på at alt var rett, men jeg trykker likevel inn, send inn alle svar. 96 poeng, 96%. Gjennomgår testen, og så sjekker vi, for her vil det være en som feil. Og den hurtigste måten å sjekke hva som feil på her, det å trykke på spørsmålet her oppe. Så ruller jeg nedover, og så ser jeg etter den som merker av som feil. Nei, det gikk ikke. Det ut som om man må gå igjennom alt. Trykker man jo igjennom riktig, riktig, riktig. Nei, det var en som hadde. På det her spørsmålet om hvorfor vil man kunne berge nervene i en finger som er skåret av og syden på igjen, så skulle det ikke være med at fingeren blir hel igjen. Det skulle kun være at nerveutløperne vokser ut igjen. Så den var feil. Vi skal se om det er flere feil her. Jeg mistet 2 poeng på den, og det er fortsatt 2 poeng til jeg har mistet. Her er en til som feil. Jeg antok at riktig svar på hvor lenge hjernen kan overleve uten frisk blod var 5-10 minutter, men det riktige svaret er altså kortere. Det er 3-4 minutter, så det var feil også på den. Og det er de to feilene jeg har på den testen her. Jeg går bare videre til slutten. Du ser at resten av det jeg har svart på er riktig. Og det her er jo en veldig, veldig lang test. Den er lagd for en del år siden, sånn at hvis jeg skal kunne rette på den, så må jeg lage hele testen på nytt. Og det burde jeg kanskje gjøre, men jeg har veldig dårlig tid til å sitte og gjøre så mye arbeid. Det tar en god del timer å lage en sånn test. Så jeg burde vel ha delt den opp i 4 små deler. For det står jo del 1, del 2, del 3, del 4. Men det har jeg altså ikke gjort. Det er en gammel test. Og det tar tid for de som vil prøve å bli god i det. Nå håper jeg at du får øvd på det her. Sånn at du kan lykkes bra på prøven.